Da er det en glede å ønske velkommen til Rikstoto direkte tilbake med norsk V75. Om et par timer er vi i gang på Biri. Lars Gunnar Hvitt, Espen Haug er med meg, og dette har vi sett fram til, Espen. Ja, nå har det vært lenge nok venting, så nå er vi i gang. Og ja, gulljackpot også, så vi kliner til. V75-6, kanskje et løp vi ser ekstra fram til i dag, Lars Gunnar? Ja, det må vi gjøre. Både sportslig og på sitt spillemessig er det interessant også. Men sportslig er det et viktig løp for flere hester, og kanskje spesielt for Ferrari BR, som ler litt på jakt etter en elitloppsplass. Omgangen i dag, eller Espen, hva sier vi om den? Jo, det er en fin omgang. Det er jo en veldig stor favoritt i V75-5, er det ikke det? Med Osen Expressa, som er kanonstor favoritt. Og så er det også noen andre favoritter. Ferrari BR er jo favoritt i sitt løp, en 60% nå, så alltid noen store favoritter. Jeg må prøve å få bort et par. Jeg tror på favoritten i første, ja, så vi får se. Spretto din kan være et holdepunkt. I hvert fall veldig god form, og møter hester som er gode, så det er et sånn alle slår alle felt egentlig. Hvis du kjører dette løpet her en del ganger, så blir det forskjellige vinnere. Men hvordan formet til Spretodien var sist, det var et meget bra løp. Her ser vi forholdene på Biri bak oss. Hans Christian Skubberud skulle være med oss nå, det vet jeg faktisk ikke om han er. Han har ikke kommet fram, hatt litt bilproblemer i det siste. Vi har problemer med både rygg og bil. Ja. Nei, men vi har vel fått rapporter på at han er på plass, eller ikke det? Har vi ikke det? Han er ikke med nå, i hvert fall. Nei, men han kommer sikkert sterke tilbake. Vi ser at det er lett skyet oppholdsvær i øyeblikket, fine skyet i bakgrunnen der, og Mjøsa. Deilig med V75, norsk V75 igjen. Det har vært veldig artig å spille V75 til Sverige, og det har ikke gjort meg så mye det, men jeg koser meg masse med det. Og i dag er det jo dobbelt dose. Nå er jeg innrømme, jeg er ute av den svenske V75-en, men jeg tenkte å legge de største innsatsene inn mot det norske spillet. Hva sier vi om det som har skjedd i Sverige så langt, Espen? Favorittene radet opp, så kom Unique Uni, kunne ikke innfri sitt favorittstempel, og nå har det blitt litt verdi på det. Ja, nå står det vel det var vel litt mindre, for det kom en strykning i femte avdeling. Det står vel i 4003. 4503 vant jo den fjerde avdelingen. Slo Unique Uni, har jo slått Unique Uni før. I Frankrike. Ja, men noen favoritter var vel det tredje valget som kom nå. Taik Von Deo, kan det være en elitloppshest? Ja, det tror jeg. Den var god, ordentlig god. Og ja, den gjorde det jo kjempebra, så hvorfor ikke? Vi skal få med oss Hasse etter hvert, men mens vi venter på han, så skal vi ta med oss herrene Morten Stokstad, Kristoffer Løkberg og Paul André Helland. De satt opp hver sin V75-kupong forrige lørdag. Vinneren skulle få donere en sum til et veldedig formål. Det ble uavgjort, dermed så blir det omkamp denne lørdagen. Hva gikk egentlig galt sist? Hvem var andre den Gucciadoro-hesten som absolutt skulle opp og frem i tredjehetsbord når MS Triple J satt fintitet? Da måtte den jo bare slippe. Og det er så teikt å få fart fra selv om det siste indre. Så selv om den avslutta fint, så gikk ikke veien. Det var bare den jeg bommet på. Ja, til det var jo spennende helt til slutt, for så vidt, i den interne kampen. Der både jeg og Paul André Helland sto igjen for siste avdeling for å få 7 rette med hver vår banker. Ingen av de vant, så da ble det 6 rette på alle mann. Og da er det jo en fin anledning å kunne prøve seg på en revansj når norsk V75 er tilbake igjen nå på lørdag. Skal du legge om strategien denne gangen? Skulle på den at vi vinner, det er det største verdiet. Det er mulig at jeg bare kjører en banker. Jeg tror at det er ganske mange åpne løp, men at den beste banken kommer til slutt, så jeg kommer til å stå på en banker til slutt. Hva er det dagens beste spill? Dagens beste spill tror jeg vi skal til femte avdeling hoppeløpet, hvor Osen Expressa er bælefavoritt foreløpig. Den skal jeg prøve å felle i hvert fall, og i øyeblikket så er Veslemaja markert på 1,4% fra spor 9 pausestart. Jeg tror Veslemaja kan ha på et fint løp der, og er veldig spillbar på nesten ingen prosent i det hele. Fantomet, den går til tet og vinner ganske kontrollert.
har en solklar banker på Biri i hvert fall, uten at jeg har nødvendig til å avsløre det og gi en løsning ganske opp til et konkurranseport inn. Så, ja. Så du vil ikke fortelle hvem det er? Nei. Hvordan ser du egentlig på sjansen på å slå de to andre? De er til stede. Med vanlig form så tar jeg på Los Oxa ganske greit, tror jeg. Jeg tror sjansen er god, egentlig. Jeg prøvde meg med ordentlig antimaning sitt. Det var en tydelig løsfart for alt det var. Det stod ikke til så veldig godt, så skal det være så ærlig å si at dette her bør inn til å vinne. Ja, Helland, han holder kortene tett til brystet. Stokstad løfter fram Veslemaja som et spennende drag, Espen. Jeg ikke uenig i det. Du med på den? Ja. Hun har sjokket før hun i V75. Ja da, og står jo fint inne her også. Står egentlig litt, altså Osen-Express er god, men er variabel også. Så det er hester her som kan komme. Både Finskogoda som har hatt 20 meter tillegg på Osen-Express tidligere. Arvesøl har hatt 40 meter tillegg. Tilbake i oktober i fjor, og også hesten som Stokstad nevner, da, nummer 9 Veslemaja, har hatt 20 meter tillegg på Osen Expressa tidligere, så absolutt et drag. Bak favoritten så synes jeg det ser kjempeåpent ut. Så skal vi selvfølgelig komme tilbake til etter hvert, men jeg synes det vidåpent bak den store favoritten. Bra, Veslemaja. Tror du var på Biri også, ja? Da hun sjokket i V75? Kan det stemme? 40-50 ganger pengene? Sjekk opp det, Lars. Det kan jeg sjekke opp for deg. Nå er Hasse med oss, Søre. Er du det, Hasse? Kommet fram? Jeg er med. Jeg har kommet fram og er med. Bilen gikk. Ja. I dag har jeg fått lånt meg en bil som gjør at jeg har kommet veldig godt og trygt fram. Det var mer han som satt bak rattet som planla litt dårlig. Jeg fikk en Toyota foran meg med en båt bakpå en henger som nesten ikke flytta seg fra gran og hit, så det tok litt tid. Forholdene på Biri, hvordan er de? De synes jeg ser veldig bra ut. Etter hva jeg har skjønt, så har det vært noen byger her. Når jeg kjørte Riksvei 4 oppover nå, så var det nord for Gjøvik ganske så mye regn, men så kom man jo til Biri, hvor det ikke er noe i hele tatt akkurat nå, da, men jeg skjønte det har vært litt, og det tror jeg bare er bra for banen. Så, sånn som jeg kan se ut her nå, så ser det egentlig ut som det er veldig bra. Det ser ut som det er litt mørke skyer bak deg, stemmer det? Ja, de er litt rundt overalt og har vært litt i ny og ned, så det, jeg vet ikke hvem vei dette her kommer og hvem vei det går. Ja. Vi satser på at det kommer til å bli en bra dag uansett, og det mener jeg jo det er forutsetninger for at det skal kunne bli. Men du er ikke kledd for regn, du? Ja, men jeg har sånn skift. Har det, ja. Så ja, jeg har litt muligheter. Det er bra. Men mye regn skal jeg ikke takle. Beste bankeren i dag? Jackson Avery. Ferrari BR, kan det bli en liten loppsbillett? Det er den andre beste bankeren. Jeg tror han vinner løpet sitt, så får vi se hvor bra han er og hva Malmrot sier i etterkant fra Solvallas side. Da. Men jeg tror han er på trappa og på vei til å banke på døra til Elitloppet 2020. Bra, strakt DD fra Hasse der. Nå tar vi dagens quiz med Hvitt. Også i quizzen skal vi til Biri Trabane. Her ser vi en startside fra prinsesse Märtha Louises pokalløp noen år tilbake i tid. Kjenner du igjen løpet og klarer å huske hvem som sto igjen som triumfator, sender du svaret og ditt fulle navn på SMS til 1933. Husk at du må starte meldingen med kodeordet RD. Ja, du har blitt glad i de der etter hvert, Lars Gunnar. Ja, på det bra tilbakemeldingen på det. Også mange svar på de som har vært. Mange har svaret. Kjenner igjen hesten og løpene som har vært, men mange svaret også feil, så det er ikke så lett. Men Espen, du tok den her med en gang. Ja. Jeg er dårlig på sånne quiz. Jeg bidrar på det. Ok, vi skal etter hvert tilbake til ATG for å få med oss dagens dobbelt der, men vi tar innsatsfordelingen til Biri først. Espen, du kan ta oss gjennom det. Ja, vi kan legge det opp her og ser at det er jo en stor favoritt. Ja, ikke så stor. Nesten en tredjedel spiller på seg. Nummer 4, Sprette Odin i V75-1. V75-2, spennende å se nummer 10 Lifestyle da, i sin årsdebut, er også en cirka en 3 oddser. Der stryker vi nummer 11 Vicky Waiting. V75-3, så er det nummer 6 Fantome som er favoritt, er god på sitt beste Fantome, men har vist seg variabel også.
I V75 4 så det nummer 7 LVGT som favoritt. V75 5 der det nummer 2 Osen Expressa som kjempestor favoritt. 72% av innsatsene, det veldig, veldig mye. Stor favoritt også i V75 6, 5 Ferrari BR som har nesten 60% av spillet på seg, i løpet hvor vi stryker nummer 7 Rafolo. I siste avdeling, der stryker vi nummer 3 Corona, og det nummer 2 Jackson Avery som favoritt, også mye spill på nummer 10 Strong Pepper. Mm. Så skal vi ta fagbladene også, og Hans Christian Skubberud, han har sett nærmere på hva de sier om omgangen. Mange norske travspillere henvender seg til Trav og Galoppnytt og Stallskrik for løpsprogram, men også for tips og vurderinger. Denne lørdagen her så det en del klare forskjeller mellom de to fagbladene. Vi starter med bankerne. TGN på sin side står på 2 Osen Expressa i V75 5 og 5 Ferrari BR i V75 6. Dette løp hvor Stallskrik inne på at Osen Expressa kan være en alternativ banker, men har totalt 6 hester på forslaget, mens V75 6 setter i 10 Gretzky BR først, med Ferrari BR og Max Brady på forslaget. Stadskrikes hovedbankere blir 10 Lifestyle i V75 2 og 10 Strong Pepper i V75 7. Løp hvor TGN ikke har noen av disse hestene først på forslaget. Store forskjeller ellers blant annet i V75 4, hvor 4 Kamperhaugs Dina TGNs andre valg, mens Stallskrike plasserer Hoppa som et tredje siste valg. Stallskrike har fjerde valg på 12 Ramstad Christian i V75 3, en hest TGN plasserer som tiende hest for de. Ja, her skilte det nesten uvanlig mye, må vi kunne si. Ja, det gjorde det. Bankra til Stallskrike var jo ikke førstevalg til Trav og Galoppnytt, så det litt spesielt. Det det. La oss ta med oss nettavisen også. Kurt Leirvåg har tatt vurderingene der. Den hadde vi ikke, men vi kan nevne det at det Osen Expressa og Fantome som holdepunktene fra nettavisen. Osen Expressa blir hovedbankeren. Og så kan vi ta med før vi går tilbake til Sverige, Christian, at Veslemaja, helt riktig, sjokkerte spillerne på Biri-travbane, og det var jo i fjor, så det ikke så lenge siden. Nei, det ser du. Men jeg har begynt å få dårlig sånn korttidsutkommelse. Du mye yngre med, du husker det. Vant til 47 ganger pengene, og i det slagende felt var blant annet favoritten, som var Brenneblisse. Stokstad har vært på jobb. Ja. V75-1, Espen. Vi begynner med det før vi går tilbake til Sverige. Spretto, din favoritt. Hvor mange hester synes du vi skal streke av for? Altså, jeg synes at 4 Spretodin har en god sjanse. Det et løp hvor det mange gode hester, men innsatsen til Spretodin sist var meget god på Jarlsberg 21. april, så går det unna, så synger etter. Nå pleier det å gå fort på Jarlsberg, så disse tidene som vi kanskje ikke legger så stor vekt på, men dro jo tross alt opp Ingbest hele siste runden. Hadde jo stengt spor fra start Spretodin, så Ingbest hadde 20 meter tillegg, men den var på en måte rett opp i ryggen i den første svingen, og Ingbest er bare en lengde foran i mål i løpet som Kosodin vant. Så Spretodin er for meg et bankerforslag. Jeg synes den innsatsen var såpass god. Det andre hester her som jeg skjønner folk vil ha på, blant annet med 10 Vikingfak, som veldig lite spilt. Den slo jo Reimekongen på Fergestad, var det vel? 7. mars, så den er jo lite spilt da, i forhold til Reimekongen. Du har gode Heidi Moen-hester med 6 Horgen-lydene og årsdebuterende nummer 7 Bråtnesfaks. 12 Vallegrim, det en hest som har vært meget god, står jo knallart inne i laget her nå da. Vi har kraglet litt om den hesten. Ja, den har tatt veldig, veldig steg. 3 Spikfaks står jo mye bedre inne enn Vallegrim i dette løpet og har 20 meter fordel i forhold til sist og var jo bare en halv lengde bak i mål, så Spikfaks er vel den hesten som jeg mest redd. 4 Spretodin. For den formen til Spretodin, den meget bra. Slo jo også Horgen Lyne i løpet på Bjerke 4. mars med en innlagt gallop i den første svingen. Kjørte seg bare rett i tet igjen og vant veldig lett. Så Spretodin synes jeg en helt riktig favoritt og et bankerforslag fra min del. Og det på en måte en banker også som jeg tror en del går imot. Da. Eller et førstevalg som flere prøver å få bort. Så jeg, på bongene mine, så står 4 Spretodin, har veldig mye spill på seg, og kanskje muligens alt på flatebonger, så er det alt selvfølgelig, men på et system så har den masse prosenter og flere enn de 30% som hesten har på seg i spillet. Bra, da går vi til ATG, hvor de i gang med å se på dagens dobbeltspillet. Det var fin å teste den.
Leon, du har valt en annan häst att titta på. Ja, Björn Gops nyförvärv. Precis. Zapp di Girifalco som har varit ute i hårda gäng i Italien. Spännande häst i det här loppet. Även om Björn kanske ligger lite lågt så är han ändå lirad runt 12 gånger pengarna. Fin uppsyn i uppvärmningen. I nästa avdelning har du valt den här hästen att visa. Ferrari Sisu. Ja, derby tvåan i fjol efter att Versiamo stark som brännvin. Fått ett lopp i kroppen, galopperat till slut och hade lite för lång käkrem. Den ska kortas lite grann idag på han. Jag tror han är så stark så att på den här distansen så tuggar han ner dem. Och vad hände här, Leon? Jag tänkte jag visar Electrical Storm eftersom han var den som värmde rappast. Då man maxar det där med barfotan också. Han brukar se trevlig ut i uppvärmningarna, inget undantag idag. Men jag spelar min dubbel med Mac Garrett som går första barfota runt om. Hästen är ute på banan till dagens dubbeleter. Seismic Wave nummer 9 är favorit. Klar favorit, gör comeback, men det är ingen oroad över. Nej, kommer från Timo Nurmos stall. Han är i alla fall svensk mästare i att ta ut hästar som är förberedda efter lång frånvaro. Och den här är, han behöver ingen lopp i kroppen, som de säger från stallet, och då lyssnar jag på det. Better Boss nummer 8, hästen i bild här, bara radar upp segrar, Leon. Han är dessutom snabb ut då, men handikappas av spår längst ut idag då, och många startsnabba konkurrenter innan för. Man ser fin ut, det kan man inte säga någonting om. Inkvalad till finalerna under Elitloppshelgen med tanke på segern då i den senaste starten. Jag kan säga att man skiftade huvudlaget också på Seismic Wave. Han tävlar med blinkers istället för helstängt då, som han värmde med. Så att en liten ytterligare uppväxling där, och han ser väldigt taggad ut. Mycket fint intryck på loppets favorit i första provstarten. Deep Pockets då, vad kan vi tro om honom? Hög kapacitet men tråkigt utgångsläge. Ja, helt bortlåtet. Spår 12 med en häst som vill vara med i främre träffen och lever mycket på sin startsnabbhet. Det ska ju till ett vansinnestempo i ledningen för att han ska komma in i matchen. Leon, vad tror du, fort tror du behöver gå för att vinna det här loppet? Ja du, med tanke på de tiderna vi har bjudits på idag, låg 11. Om jag säger att det kommer att gå under 1,10, vad säger du då? Under 1,10? Nej, inte omöjligt heller, men jag var lite försiktigare kan man säga. Det beror på hur det fort det går första stil direkt. Första varvet då, men det är klart att det kan rassla iväg ordentligt här, för det är många startsnabba hästar med i loppet också, så det ska bli väldigt kul att skåda, och det är väl inte omöjligt att vi får en tid under 1,11 i alla fall. Något annat vi ska säga innan dagens dubbels första avdelning ska starta? Nej. Ordet är fritt. Vilken underbar tid vi har. Vi kör trav och vi tittar på fina hästar och vädret börjar bli vår. Och det knoppas här och det knoppas där. Det är väl vackert. Vi ska starta dagens dubbelett alldeles snart. Vem vinner, Leon? Ja, känslan, magkänslan säger att Seismic Wave grejer den här uppgiften med tanke på det spänstiga intryck. Har du på med ett kryss 2 nu eller? Ja, jag har ju 7-9 på dubbel. Jag skojar bara. Ja, alltså, vi får se, Hultman, om du är lika kaxig efter loppet. Nej, det brukar jag ju inte vara. Hög tid att ta oss an dagens dubbel 1. Det kommer gå undan. Ja, jag tror att Seismic Wave kommer att göra en sån där Nurmos prestation. Vad betyder det då? Vara jättebra. Ja, och vinner med 30 meter. 609 meter är distansen. Det är autostart. Här kommer dagens dubbel 1. Startbilen, den rullar. Dags för lopp 10, STL, bronsdivisionen, V75, avdelning 6. Här startar även dagens dubbel.
100 meter kvar till start. Mellan hästar 2 Mr. Southwind, längre ut på banan 4 Concrete D med rinnandet även 1 Nelix där som fjärde monitorerande bara är det. Då är galopp för 1 Nelix. Då är galopp i ledningen även för 2 Mr. Southwind. 3 Randemar RD före 4 Concrete D. Ur svängen strax upp till passeringen för 500 meter. Där finns i andra spåren. Diskvalificerar ekipage med 1 Nelix, Adrian Colgini. 500 km tiden 09,9. Då har ledande 3 Randemar RD fått 7 Sapti Jiri Falco på utsidan. Bra där bakom 9 Seismic Wave. På innerspår 4 Concrete. Diskvalificerar ekipage med 2 Mr. Southwind, Kim Eriksson. Och diskvalificerar ekipage med 11 Chapu Åke Lindblom. Tredje ytter 5 Sios, fjärde ytter 10 Betting Rebel med som 3 på innen 12 Deep Pockets, fjärde innen 8 Better Boss. Man är ute på långsidan strax upp till varvning. Det är 3 Randemar RD har 7 Sapti Jiri Falco utvändigt kilometertiden 11,4. 9 Seismic Wave där i andra spår i ledarryggen 4 Concrete D. 3 Randemar RD. 7 Sapti Jiri Falco utvändigt. Här kommer attacken från 9 Seismic Wave. Är på gång en bit ut i banan. Har dock några längder fram till ledande 3 Randemar RD upp som andra 9 Seismic Wave. 3 Randemar RD, 9 Seismic Wave. Bäst fart, kort bit kvar. Nurmos tränar Kihlström 9 Seismic Wave. Ja, det ble favoritten, det Espen, som avgjør ganske så greit til slutt. Ja, gjorde det. Var god. Og tar jo ned Randemar RD ganske så enkelt til slutt. Litt galopper og sånn inn i løpet her. Det var jo nummer 2 var det vel, som Mr. Southwind, som var en del betrodd, som galopperte. Men denne Seismic Wave jo kanongod. Den har jo, jeg tror den har så mye, den har masse penger i raden. Så den har bare gått gjennom klassene og sust av gårde og bare fortsetter. Vi må ta med det også da, fotballgutta. Vi fikk melding av Morten Stokstad her. Konkurransen var at hvem som spiller inn mest på Örebro og Biri tilsammen. Og Løkberg og Stokstad står igjen på Örebro, og de fikk inn banker nå. Var det Løkberg? Var det ikke det da? Nei, eller Helland var det. Var det Helland? Det gikk litt fort i svingene her. Rett skal være rett. Jeg tror det var Helland faktisk. Ja, Helland, det var Helland og Stokstad står igjen. Ja. Løkberg hadde banker på Unique Uni. Det er han som spiller safe av dem. Ja, okay. Det gikk ikke. Men de fikk inn banker nå begge to? Ja, og Stokstad står igjen med mange hester i bånd. Mm. Og Helland står igjen med 5-6 han nå, tror jeg. Og de hestene som Helland står igjen med, de har også Stokstad, så han dekker den sånn sett da. Og Stokstad har faktor tidligere. Så han hadde faktor, da. Ja, han står faktor og hadde faktor i, var det i, hvilken avdeling var det? Nei, det vet jeg ikke. Ja. Første avdeling. Men det betyr jo at Stokstad kommer til å lede ved halvtid, som vi sier på fotballspråket. Ja, men da vinner han jo... Vi sammen med å spille inn mest. Jo, men det er noen gang til på Biri. Ja, selvfølgelig. Ta kassa på Biri. Hvis Helland tar 16 millioner på Biri, så... Ok, da vinner Helland. Og hva var det at pengene skulle gå til? Ja, var vel det de formål sist, men nå tror jeg de har byttet til sin egen klubb. Jeg fikk melding om. Verdien er i hvert fall 5000... Egne fans. Ja, egne fans. 5802 kroner før siste avdeling. Vi fortsetter med Biri. Ja. V75-2, Espen. Hva har vi her? Jo, her er det jo, favoritten er jo nummer 10 Lifestyle, da, som gjør sin årsdebut. Det er jo en hest som har vært god, meget bra. Han vant jo kvalet sitt til Oaks, og var meget bra i det løpet. Amazing Street blir nummer 2, og Biggs Lively blir nummer 3. Lifestyle som lenser bare unna nedover oppløpet her, og vinner veldig kontrollert kvalet. Så det blir spennende å se den. Vi kan jo tette litt på finalen også. Da var ikke Lifestyle så bra. Stod til like under 4 ganger pengene, og har ikke noen sjanse til å være med. Der blir vel 4. Sabrina Fresel vinner. Another Creation nummer 2, og Sweet Lins nummer 3. Så Lifestyle er en hest som på sitt beste er god nok, og så er det jo litt vanskelig å si, da. For hesten var jo også... stor favoritt til hoppekriteriekvalet sitt, men klarte ikke å kvale inn
der, så ja, jeg synes det er en grei favoritt, men jeg klarer liksom ikke å gå all in på det. Her ser vi Indiana Fortuna sist. Ja, den var god. Den var kanongod i, på Jarlsberg 19. april. Da var det sprint, da. Så kanskje hesten er bedre på sprint. Og så har du noe med en HM Lovely Commerce, som jeg synes også er aktuell her. Så disse tre hestene her tror jeg fort står. Og så er det den andre Gunnarsen-traveren også, nummer tre Isabel BR, som er litt småspennende også. Det har gått et løp, men jeg ranker vel den litt bak disse andre tre her. Så Lifestyle er en helt grei favoritt, men det gjør meg litt urolig da, at hesten årsdebuterer. Nå pleier du ikke å trenge noe løp da, fra når du kommer ut for Gunnarsen. Du pleier å være klare med en gang. Så hvis den er på sitt beste, så skal de andre slite. Vi går ut til deg, Hasse. Ja, det er han som har den. Hasse, ordet er ditt. Der er bommen er på plass. Hva er det du sier for noe, Christian? Jeg fikk beskjed om at du var klar nå. Du ser veldig klar ut der du står. Jeg er klar. Det var bare litt mye her. Sånn. Jeg har med denne mannen her, som jeg tenkte vi skulle prate med angående V75-1. Fire Spretto, de ble lansert som en alternativ banker i studioet vårt. Hva er følelsen til trener Helgestad? Banker var dratt langt, synes jeg, men han har vært veldig bra for oss. Han har ikke gjort et dårlig løp og vært fin og god på Jarlsberg og virker fin hjemme. Hvordan er du på å spille egentlig? Både og. Jeg har perioder som er ganske god, og så er det andre perioder jeg er helt totalt hjelpesløs. Som travtrener har du ikke lov til å spille noen hester selv, men har du noen gevinsthistorier som er gode? Nei, ingen. Nei. Jeg har tett det, men det blir lite kroner. Ja, men bra. Nei, men du, spill infoen da, på Spretto din. Hva er det viktigste å vite om den? Det viktigste er jo at den fikk et løp etter pause sist, og at den var veldig bra da, og at den står litt sånn sjansart å telle og møter veldig mange gjenbyrdige hester. Altså jeg synes det er et åpent løp. Enten så må du ha lite hester der, eller så må du ha mange der. Det er litt rådet mitt da. Det her spiller den her Helgestad sitt råd. Ja, det er rådet mitt, for det er mye som kan skje, og det er, han må ut et spor for å komme seg eventuelt forbi den som står på strek der, og det er det er mange sånne små skjær i sjøen der som gjør at det er veldig vanskelig å spå hvordan det blir. Mm. Er det noe nytt på den? Nei, han går som vanlig. Det er helt som normalt som har gått før. De neste hest er Always On Time fra spor 2 i V75-6. Nå er han tilbake igjen her på norsk jord. Hva forventer du deg av han i dag? Nei, jeg forventer at den er ganske bra. Nå er det jo ikke favorittdistansen hans kanskje, men han har fått et fint spor. Han står i spor 2. Og vi skal kjøre inn et lista og kjøre i rygg, så vi er veldig fornøyde med om han er blant de 3-4 første der og gjør et ordentlig løp. Han må oppått på et ordentlig nivå som han var i fjor på sitt beste. Det er veldig gode hester imot, så det er ikke bare å komme hit og kjempe om seieren. Han må være på topp. Mm. Ambisjoner om å slå Ferrari BR, Max Brady og Co? Per i dag så har vi ikke det. Vi har ambisjoner at han skal gjøre et ordentlig løp. Han var langt nede når han kom, og vi har bygd opp i 2 måneder nå, så han virker helt grei. Han er ikke helt 100% nå, men det er hjemmebane og mye å kjøre om i dag, så vi måtte jo møte opp i dag. Så vi kjører rygger og er fornøyde om han henter fine penger. Mm. Bra, takk. En eller mange sa Helgestad om den første avdelingen, sånn sett. Enig med deg da, Espen? Ja. Han sa at han hadde hest i form. Jeg er helt enig at det er et løp som det er flere vinnerkandidater i. Men så er det et litt usikkerhetsmomenter blant noen også, synes jeg. Og jeg synes at Spretto-den har vært såpass god at den har vist form, og jeg tror han kommer seg til sporet der høytomt Lilla Mare i andre spor. Jeg tror han kommer seg ut før den Spretto-den som er ganske rask ut. Glemte deg i første avdeling, Lars Gunnar. Det tror jeg var like greit. Jeg har egentlig ikke så mye å tillegge i forhold til, eller utover det som Espen har sagt. En hest som jeg gleder meg til å se, det er Alma Prins. Mm. En talentfull hest som leser her i Travagal Oppnytt at blekkene ser ikke helt mørkt på sjansene, og den var vel sånn 3% for en times tid siden, i hvert fall da jeg noterte ned i bladet mitt. Og så har jeg vært ute på Twitter og så spurt folk hva er det som er deres beste banker og ikke minst det beste draget da, det dypeste objektet de tror har en bra sjans. Og Roald han nevner da at draget det er Alma Prins. Han spiller banker på LOI GT. Lukas han skal spille banker på Jackson Avery. Objektet hans er Vilmira, og så kommer
Uno inn her sist, og han har truffet før, husker jeg. I hvert fall en gang så traff han ordentlig bra på noe han leverte på Twitter til oss. Han sier at dagens beste banker, den kommer i sjette avdelingen. Nummer 10, Gretzky BR. Alt for lite spilt på 18%. Dagens beste drag kommer i fjerde avdelingen, og den her dyp. Hold dere fast. Nummer 3, Red Bar. Stor kapasitet og dundretitet. 1,5% er latterlig lite. Men det kommer vi jo. Tilbake, hør hva eksperten sier om det. Ja. Veldig rask ut, i hvert fall Red Bar, men kanskje ikke vist helt den rette formen. Kan jeg få si? Ja. Siste tiden, vær så god og prat. En andre avdeling, for der har Espen fått lov å prate. Ja. Og da må jeg legge til at de hestene du nevner er selvfølgelig de hestene med størst seiersjans. Men det en hest som har dokumentert form, har et bra spor. Den heter My Cool Mama, hest nummer 5. Jeg mener at hesten ikke er sjanseløs. Kommer ut med samme balanse som sist. Der er hoppet faktisk, som ble nummer 2 i kvalifiseringen til hoppekriteriet. Kun slått av Kalina, tok seg da til finale. Det gikk ikke fullt så bra, men har gått mange gode løp og vært nært ved å sjokke tidligere. Jeg vant jo sist og gjorde det bra da. Møtte litt vassa motstand også, men absolutt ikke men helt i form. Ja, det det. Og grunnkapasiteten høy, sporet bra, kusken flink, formen på plass. På 4,8%, så for den som har råd, så kan det være greit å ta med den også. Bra, fint drag det. Lite spilt, My Cool Mama. Vi går til V75-3, 2600 meter, og Fantome, Tyrifaksen av hestene, som skiller seg ganske klart ut i spillet her, Espen. Ja, da, det er det. Seks Fantome har jo vist en veldig stor kapasitet. Vi kan jo kikke på det løpet tilbake i desember. 14. desember så vinner hesten helt overlegent og gjorde det meget bra. Står jo fint inne også på penger her i dette løpet. Så Fantome på sitt beste, så er det klart at den skal regnes tidlig her. Og så er det det da, om den er det. For den har jo galoppert og røret mye også, så vi kan jo ikke stole på det, men hvis den er sånn som den har vært på sitt beste, så tror jeg det er en god sjanse. Det er flere andre hester her som er aktuelle, synes jeg da. Du har to Tønder Øko, du har noen 11 Tyrifaksen. De var jo ute mot hverandre for litt siden. Da er det Tyrifaksen som leder, og så galopperer Tønder Øko i lederryggen. Dette er på Bjerke 29. januar. Grisleprinsen GL ligger utvendig, så kan vi ta de ut i oppløpet. Så har den kommet seg ned i trav igjen, da, tenker jeg. Vi ser den i rødt. Går litt utover i banen som sjette hest nå, og den avslutter bra, blir tredje, og Tyrifaksen holder greit unna for Grisleprinsen GL, så Tønder Øko, den skal jeg ha med. Og så er det nummer 3, Haffelbris, som var veldig god etter gallopp på Leangen sist. Den er absolutt ikke sjansløs, synes jeg. Jeg synes det er et veldig åpent løp. Drivjerven står jo perfekt inne på krona nesten, på grunnlaget, drivjerven som ikke er rørt i hele tatt. 8 Myrtøtta står egentlig helt gærent inne, men det er en hest som er meget god, men galopperer jo ja, så å si hver gang, da. Så det gjør sikkert det i dag, men uten galopp så er ikke det noe dårligere enn de andre. 12 Ramstad Christian er også selvskreven på bongen, synes jeg, til Lettis. Så det er, Tyrifaksen er mye spilt, Fantome er mye spilt, men de har ikke noe sånn. Seks Fantome har et fint løp på papiret, det har han. Men kan jo ikke stole på det, så jeg kommer til å ha på mange i dette feltet her. Femolykke, eller ikke helt sjanseløs, så det er flere som kan komme. Jeg kommer til å gardere bredt. Men en riktig favoritt. Og om han skulle komme seg foran? Ja, altså, men det er en favoritt i fare, da, i og med at den har vist seg så variabel. Og på 42% så kan ikke jeg spille den. Jan Einar Hvidsten, han kom inn her nå på Twitter, og hans banker, det er Tyrifaksen, som vi har pratet om. Draget hans er for øvrig Bråtnesfaks, og så er Thomas Persson meldt seg på også, og han vet vi det er verdt å lytte til. Han har kommet med noen ordentlig god, dype drag tidligere. Banken hans, Alloy Gete, hesten som du, Christian, på podcasten har sagt, er ukas kapp, og draget til den godeste Thomas Persson er Finnskogoda. Var det banker? Var det det han sa? Han sa banker på det. Det er mange som spiller banker på den dag. Men vi har et V4 Express-spill også nå, så vi må få inn et raskt forslag til Espen. Det er de to siste løpene på Rebro, og så de to første på Biri. Her har vi innsatsfordelingen. Ja, det er Figaro Vici, da, som er favoritt i V4 Express-scenen. Skal få da på nummer 10 Supernice. Den
Må på, jeg kommer til å gardere litt da dette løpet her. Ferrari Sisu feilet jo på oppløpet sist, så alle de tre første må på. Fire elektrikere Storm har vært bra. Tre med Garrett, den jo ikke rørt helt tatt. Den ikke helt sjanseløs her. Hard times må med. Tengel Face kommer til å gardere brett. Sex Making Love. Det er flere som kan komme i det løpet der. Men T Super Nice, det en hest du spent på i det løpet. Ja, den jeg spent på. Den synes jeg, den skal være, den for lite spill, synes jeg. Spennende å se hvordan den gjør det. Og så er det dette løpet da. Siste løpet på Örebro, hvor jeg kikket litt grann på det. Ikke mye, men 8. Special Man F er favoritt. Elve Joke Boko, andre valg. Nidorfmeister er tredje valg. 3. Rutger BL, den kommer ut med Goop nå da. Det jo interessant. 13. Hudson synes jeg må med. Så et femte valg der som jeg ranker vel ganske likt som de andre, med 8. Special Man F, Elve Joke Boko, kanskje deretter nummer 13. Hudson. Jeg tenker det tar på så mange man... Men i hvert fall disse fem første valgene. Jeg kommer ut og banker 4 sprettodien da, selv om Helgestad ikke skriver under på det. Og så er det da, tror jeg det holder med 3 hester i finalen. Da skal man ha på 4. hesten, så er det vits. 5 My Cool Mama. Mm. Ja, den er spilt på 11, nesten 12% i VFR Express. Ja, og Lifestyle er jo et annet valg i VFR Express. Det kan også være en sjanse å ta sånn sett da, hvis den er på sitt beste, så... Så tror jeg den har en god sjans. Og de pleier å være gode når de kommer ut etter pause for Gunnarsen. Mm. Lars Gunnar, VSU5-3. Nei, jeg har ikke noe å legge til utover det som Espen har sagt. Tønder Øk og synes jeg er alt for lite spilt. Den har du vel nevnt, og den skal med på bongen min i hvert fall. Det er ikke noen banker på Fantomet, og jeg synes at strekhestene står veldig fint inne grunnlagsmessig. De har et fint løp på papiret. Det må jeg si. Så det var det første jeg bet meg merke, at strekhestene skal jeg dekke opp her, så begynner jeg å dekke opp med dype strekhester. Proposisjonen er, altså 240 000 er jo stengt for, så er det jo 20 meter ved 160, ja. Og det er liksom ikke, det skjer jo ikke så... Det er liksom ikke like godt å ha møtt hverandre på like start. Ja, det kunne de gjort faktisk. Vi tar VSU5-4 også før vi går tilbake til ATG. Alloy GT, hest nummer 7. Vi vet hesten kan gjøre veldig mye selv, men må han kanskje gjøre det også i dag? Ja, vi kan ta en titt på løpet sist. Det var jo flere hester som var. 3 Red Bar, 4 Kampreis, Dine var ute. 7 Alloy GT, 8 American Check og 11 Dream Builder. Lynrask ut er nummer 3 Red Bar som tar teten her. American Check, den gjør egentlig et bra løp. Den galopperer fra start og er langt bak her. Og så blir det jo dødens da for Alloy GT og Dream Builder. Klarer å holde, eller overta teten igjen fra Red Bar. Og vi ser Red Bar, der er det ganske tomt på tanken til slutt. Den blir fast kjørt fra, kommer jo opp innvendig der. Kampreus Dina, og er hodet og hals bak i dette løpet, 7-11 GT, som jeg tror fort, altså sånn som jeg har tenkt på da, så Red Bar, jeg tror den skal ha rygg. Og så er det 6 Robin GT, 2 Kicking Classic er ganske gjort det, men 7-11 GT, jeg tror... Rennesvik bare kjører til ordentlig nå, og jeg tror de andre slipper, men det er klart at hvis det blir døden sen, så alle er jo fare fra døden, så da kan det dukke opp andre hester. 11 Dream Builder, du kan jo se den står på 5%, og den vant jo sist, men da var det jo snakk om tett, det er jo en god hest, så hvis det blir tempo og ordentlig kjøring her, så kommer jo den til å blande seg helt klart inn, men på bongene mine så er det banke på nummer 7, Alloy GT. Jeg synes hesten har gjort så mange gode løp nå at det er på tide med en seier, men det står litt å veie på at den må komme av seg til T, tror jeg, og jeg er ikke helt sikker. Ok, vi går en avdeling tilbake igjen. Hasse Ole Kristian kjenner om Tyrifaksen, som er et annet valg i VSU5-spillet. Ja, da har du helt rett, og vi begynner med denne Tyrifaksen, som vi har vært innom i studio. Er den vinner kjenner? Ja, jeg håper han er med kjemper i toppen, men om han er noen vinner som... Det er litt uvisst med distansen her, men han har oppført seg fint i gemmytet de siste starta, så skulle vi få ligge på rulle, og han har samme formen som de andre starta, så håper jeg vi er med i toppen. Har du kjent på han siden slutten av februar? Nei, det har jeg ikke. Så Tommy han sier at han har trent fint og formen skal være bra, så han har i hvert fall hatt kål på det før. Men er distansen et spørsmålstegn? Jeg synes det litt rann. Han kan jo fyre seg opp litt, og noen omstarter og sånn er vel ikke noe pluss hvis det skulle bli det. Så... Men han har oppført seg fint de siste gangene i hvert fall. En annen hest du kan uttale deg om, det er 2 Osen Expressa, dagens største favoritt i V75-5 på over 70%. En start i år, en seier har det blitt. Hva sier dere nå? Nei, jo, trent fint og sånn, men 70% mot mange av de hestene her er vel kanskje litt mye, synes jeg, men...
Hun skal komme i dag med fin form, og hun skal absolutt regnes. Ja. Det er ikke mer enn nest sist, tredje sist, så er det galopper i raden. Hvor sikker er hun? Hun er ikke sikker i hele tatt, så det kommer litt an på dagsformen hennes, og hvordan hun oppfører seg underveis, sånn sett. Så galoppen kan ligge på lur. Lenge siden autostart, hva betyr det egentlig i forhold til nettopp de første meterne og feilfri avgang? Feilfri avgang tror jeg er større sjans her enn på Volte, så det tror jeg ikke er noe problem. Noen endringer å ta hensyn til? Nei. Men for stor favoritt i stallens øyne? Ja, jeg synes det. Hun møter jo noen brukbare hester her, og i forhold til hva hun har gjort de siste gangene, så i utgangspunktet, ja. Etter V75 6. tiende løpet Seismic Wave vant foran Randemar RD og Zapdi Girfalco. Vinneroddsen 1,84, plassene 1,31, 2,01 og 2,38. Tvillingoddsen 7,34 og trippeloddsen 57,74. Og verdiene, de er ikke riktig. De stemmer ikke. Nei. Da satte Morten Stokstad ro ned. Det her er feil. Det var vel litt over fem, var det? Det er det vi ser til høyre her også. Det hadde vært fint. Dette er riktig. Nei, det er det ikke. Det er det i hvert fall det er det ikke. Det er ikke det. Ikke det hadde vært veldig fint om det var sånn, men sånn er det ikke. Sånn er det ikke. Nei. Vi setter over til ATG. Da plockat upp sina hästar och ja, väldigt lugna intryck mest överallt. Lycka till ni som har chansen på 7-1 på V75, sista avdelningen över tre varv Örebro International med 200 000 till vinnaren. Klart. Ett. Två. Kör. Galopperar gör tre Mac Garrett. Ett Tangle Face, andra två Vikens Dome från 20 just nu, tredje sju Figaro Vici. Där som fjärde fem Flash Hammering, femte fyra Electrical Storm. Just nu sjätte 12 Riders Face. Ett Tangle Face har ledningen. Som andra två Vikings Dome. Trea på innen sju Figaro Vici. Strax upp till 500 meter med ett Tangle Face främst. Halvarvet kilometertiden 16,3 ner i kön, 6 Making Love. Fem Flash Hammering, fjärde, fyra Electrical Storm är femte. Där bakom 12 Riders Face, i andra spår sedan 9 Pacific Face, 10 Super Nice. Med det på innan 8 Hard Times. Bakom Super Nice, 15 Lover Face, sedan 14 Perfect Dynamite i klungan, 3 McGarrett, 6 Making Love. Adrian Colgini med sin ett Tangle Face främst.
har för sin del travat kilometern på tiden 16,2. Örebro International med drygt två varv till mål. I ryggen följer två Vikings Dome. Sju Figaro Vici först i andra spår med i ryggen. Fyra Electrical Storm, tredje ytter då för 12. Reyes Face. Trea på innen nu, fem Flash Hammering, fjärde inner, åtta Hard Times. Fyra i andra spår, nio Pacific Face, femte ytter, tio Super Nice. I ryggen följer sedan 15 Lover Face. På innen sex Making Love, 14 Perfect Dynamite. Avslutar tillställningen som har mindre än 1600 meter till mål. Anför det gör ett Tangle Face, 1500 hade vi på kilometertiden, 16,3. Ett Tangle Face med sju Figaro Vici på utsidan. På innerspår två Vikings Dome, fem Flash Hammering. Där i andra spår fyra Electrical Storm, 12 Reyes Face. Därefter i andra spår nio Pacific Face, 10 Super Nice. Ledande ett Tangle Face har travat 2000, gör det på kilometertiden 15,8. Skall strax ut på slutrundan. Först i tredje 12 Reyes Face, med i ryggen 9 Pacific Face. Lägg ner i tredje 10 Super Nice, 15 Lover Face. Väl samlat fält. Ett Tangle Face, Vikings Dome i ryggen. Utvändigt Figaro Vici. Där i spåren Reyes Face, Pacific Face. Super Nice ut på långsidan, par längder föreledande, ett Tangle Face. Rundan där fram i ledningen, utvändigt i sju, Figaro Vici. 12 Reyes Face en bit ner mellan hästar, två Vikings Dome, fyra Electrical Storm, 500 meter till mål in i svängen. Ett Tangle Face, sju Figaro Vici, fortsatt andra, innanför den två Vikings Dome, fyra Electrical Storm är fjärde. Ett Tangle Face, Figaro Vici kämpar vidare, har dock några längder fram till ledande Tangle Face. Provar i tredje och nu fyra Electrical Storm, de är här i utgången av svängen, invändigt ett Tangle Face. Här kommer fyra Electrical Storm längre ut i banan. Ett Tangle Face, Electrical Storm ut i banan. Tangle Face, fyra Electrical Storm, detta är hårt i mål! Ja, det var hårt i mål. Ser du hvem som er først? Espen Adrian Colgini, han leder i det lengste, men lenger ut i banen kommer tredje valget Electrical Storm. Nei, jeg tror han kommer og kaster seg foran her, Duse, men vi ser jo litt sånn skrått bakfra, så det aldri lett, aldri godt å si helt sikkert, men det ser vel ut som fireren her først. Vitt. Tror du å melde noe her? Ja, nå tror jeg å melde. Gjør du det? Ut fra de bildene der? De bildene der, tror jeg kameraet står med på streken. Vi ser det en gang til. Det var de tre mest spilte hestene som gjorde opp om det. Colgini stikker i siste svingen. Så vel kanskje ut som han skulle klare det da, men så... Ja, ja, det ser sånn ut. Nå er jeg med, Espen. Men det er ikke noe, vi mener. Vi får svaret snart allikevel. Hvem som er først? Jeg tror utvendig er først. Fire Electrical Storm. Tredje valget. I så fall så blir det en utbetaling på 16.124 kroner. Og fotballgutta, kom de i mål? Stokstad kom i mål. Så jeg gjorde ikke det. Jeg tror ikke Helland kom i mål. Så vidt jeg har jo fått det. Stokstad har jo levert inn her. Og hva de hadde for noe, jeg tror... Nei, Helland han hadde... Visst, ikke. Nummer 4 Electrical Nei, ingen Storm av dem først. 7, 8, 10, 12, 13 tror jeg som er. Ja, da er han jo da, uansett ja. Stokstad opp i en klar ledelse da. Får den får to ganger også, da. Bare 32 000 bare i syvere. Og så får vi på litt 6'er og 5'er også. Vi må sende gratulasjoner til Lillestrøm da. Det må vi gjøre ja. Og fanklubben som ligger godt an til å få penger inn i fondet sitt Tifo-fond ja. De trenger vel det nå, gjør de ikke det? Tror du de fleste trenger det nå i fotball? Ikke bare i Norge, men i verden. Ja. Men det er jo mange som sliter, så det er ikke noe... Ikke bare fotballen som sliter. Nei, det er vel ikke oss det mest synd på, kanskje. Hvor langt har vi kommet? Ja, vi har kommet til Vestfjord 5. Hvor langt har vi kommet? Har du uttatt av den fjerde avdelingen ditt? Nei, det har jeg ikke gjort. Da synes jeg du skal gjøre det. Da skal jeg gjøre det. LOA GT
tror det blir dødens igjen. Derfor kan jeg ikke spille banker på hesten til Volden. Og Rennesvik som skal kuske, High Into The Sky har vært veldig bra de siste gangene. Han har vært en tur i Sverige og herdet seg litt. Red Bar var nevnt. Ikke umulig. Red Bar, den veldig dyp, men helt sjansløs er det ikke. Men det en hest som jeg synes fortjener på de prosentene her. 12,5% på nummer to, Kicking Classic. Den står helt perfekt til inne fortsatt i sølvdivisjon. Hesten har vist gang på gang på gang at han hevde seg mot gode hester. Det siste løpet han var ute i, det var jo mot elitehester. MS Triple J vant det løpet. Det var ordentlig solid motstand på det løpet på Bjerke. Fin spor, og han kommer til å gå ut skoløs på alle fire, melder dem fra starten. Synes det er interessant på 12,5% for dem som ikke skal spille banker på nummer 7. Alloway. Ta det også da, 12 Go-Go Hall. Den var jo kanongod i det løpet som Kicking Classic ble andre på Jarlsberg 29. februar. Da bare kjørte den rett frem og så til døden, så knakk Kicking Classic. Den stod på 1%. Ja. Så ble det jo galopp fra start i Sverige sist. Ja, og da blir det litt lemt. Si at den hadde tatt feil, for det hadde gjort en bra prestasjon. Den var jo klart best i det løpet på Jarlsberg 29. februar. Den var på 1%, så det er klart... Det er et vanskelig spor. Det er et fint felt, og det står jo vanskelig til Go-Go Hall, men det er andre tollere som har vinnet før. Ja, da, men altså, det er jo flere her. Reveny la vekk, 1,9%. Ikke sjanse. Blir ikke sjokkert i det hele tatt hvis den vinner. Og så glemt. Det er jo i hvert fall å nevne for min egen del. Nummer 9, Blue Ridge Sun, en av de mest lovende hoppen vi har i Norge. Vi vet hva hun kan, står jo selvfølgelig da veldig fint inne i sølvdivisjonen, ettersom hoppet med mer penger enn grenser for Hingstadmåla kan få lov å starte. Fint spor for nummer 9, Blue Ridge Sun, som måtte leve litt i skyggen av Hillary Bear og Tenkfull. Men du verden for noen hester hun måtte ut og kjempe mot. Mm. Hun har sprunget inn 4 millioner, 1,5 snart. Og ute mot Konrads Rødluva og Kosist. 6%. Det er for lite det også. Det er alt for lite. Det dukker opp kjempedrag overalt her, Espen. Ja, det gjør det. Hvis man går imot 7 Alaba GT her, så er det flere hester som er lite spilt som har litt større sjans. Men jeg, sånn som jeg leser løpet, så tror jeg 7 Alaba GT sitter i tet, altså. Og da tror jeg den blir vanskelig å slå. Greit. Vi får se. Femte avdeling, vi har enda ikke fått noe resultat fra Ørebro. 2 Osen Expressa, over 70% etter seieren sist. Ja, det er en vinnerest Osen Expressa. Var ute i Sverige på rommet 12. april og var god da. Kommer via sporene her i den siste svingen. Jan Roar Mjølner, når Erik Høytomt som skal kuske. Det er ikke noe ulempe med Høytomt, selv om Mjølner har godt kjennskap til... Det han har av hester selv selvfølgelig, så var Osen Expressa bra sist. Og så er det en del gallop og sånn, det er en galloprosent på 42 på Osen Expressa. Og den møter også hester her som er ganske så gode. Vi skal ta en kikk på et løp tilbake i oktober faktisk, 23. oktober, hvor Osen Expressa står i spor 6 på strek. Bak der så står Finnskogoda nummer 7, og på samme distanse som Osen Expressa står Lysjembla og Kai Johansen. Han galopperer der, han galopperer ut til høyre foran, ser vi. Langt der foran, og på 40 meteren der står 11 Arvesøl. Så de hadde henholdsvis 20 og 40 meter da, Finnskogoda og Arvesøl. Og Finnskogoda bare kjørte seg rett i tett. Det var snakk om sprint etter, og på oppløpet så står det og veier da. Det er Finnskogoda som fighter med Åsrevilja inn mot mål. Åsrevilja blir for sterk. Vi ser at Møllner og innvendet der blir vel femte, og så kommer henholdsvis da Arvesøl og Lysjembla ut i banen og gjør det bra av dem også. Lysjembla gikk et kjempeløp etter den galloppen. Så på de prosentene der så er jeg nødt til å gå imot da. Og så er det ni Veslemøy og Draget i Stokstad som helt riktig den har gjort flere gode løp. Kan det bli gallopp der også selvfølgelig, men det kan jo få mange her. Jeg tror Kulleblikk, han suser bare til det, tenker jeg. Den er jo lynrask ut. Finnskogoda, ja. Finnskogoda, hva sa jeg? Nei, du sa Kulleblikk, men ja, Kulleblikk, det finnes jo. Ja, nettopp. Nummer 7. Og så spørs det da, hva han velger å gjøre. Det er klart at tet på Biri, det er jo ikke noe, det er jo ikke fyskam. 2-1 er kanskje, han er jo sikkert bedre på sprint, men hvorfor skal han slippe teten egentlig? Lysjembla får helt sikkert et fint løp, og så spørs det litt hvor Humborstad havner og Mikkelborg da, med Arvesøl. Og så har vi jo Hoppedarby vinner Dalane også, da, som har en del kroner. Fikk jo 750.000 for Darby-seieren, og møter jo litt tøff motstand
Har nå fire kaglina, gikk egentlig et OK løp sist den også. Så jeg kommer til å gardere Osen Ekspressa. Jeg synes den for stor. Helt enig. Det gjør jeg også. Jeg kommer til å ta med alle hvis jeg får råd til det. Og løs den. Alle sammen, faktisk. Ja, hvorfor ikke? Ja, hvis du først, får, hvis først går galt for favoritten, så kan hva som helst skje i det løpet her. Du vil åpent løp bak, rett og slett. Ja. Hasse, du vil være med oss litt her mot den femte avdelingen, Osen Ekspressa. Ja, dette Ferrari BR som akkurat har ankommet til, til Biri. Osen Ekspressa, vi hørte jo Ole Kristian Kjenner fra stallen til Mjølnerø var innom at det kan være en galoppfare. De synes hun en stor favoritt. Jeg har akkurat snakket med Bård Humborstad. Jeg lanserte denne hesten kraftig på Leangen 25. januar, og det med galopp som resultat. Men se tilbake igjen det den har gjort tidligere, som Espen innom, så det voldsom fart imellom flere galopper. Så Veslemaja, hun meget, meget bra, og han sier, Bård Humborstad nå, at treningen bra. Alt ser bra ut, men ikke noe voldsomme tøffe banejobb i kroppen og så videre, som gjør at han kanskje ja, litt usikker på formen, sånn som jeg tolker det. Men det jo en bra hest. Det det absolutt. Hasse, hører du meg? Ja, ja. Er det et kosteskaft du bruker her til den mikrofonen? Jeg ventet litt på det, og jeg ventet også på at det kom til å komme fra deg. Men det har du helt rett i. Dette et kosteskaft med... Nei, det var ikke noe prislapp på det, men det fungerer helt ypperlig faktisk. Er ikke det unødvendig tungvint? Det veier noen kilo det der, det samme. Nei, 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 veier ingenting. Dette her helt nydelig. Denne kan brukes det mest. Vi sto akkurat og pratet på at vi skal til en tennisball, så kunne vi spille litt slåball samtidig. Nei, det fungerer bra. Pass på at ikke du slår ned noe med den her, og du går og veiver noe fryktelig med den der. Vi kommer til den sjette avdelingen nå, Hasse. Ferrari BR, den vinner. Jeg tror det. Jeg tror at det en vinner, at han kjører seg fram til tet her. Skal prøve å få litt ut av midtfjell hvordan han vurderer, ikke minst oppladningen på Ferrari BR i forhold til hvordan han rigger han til i prøvestarter og så videre. Men jeg tror veldig på det. Jeg pratet akkurat med Magnus Stein Gunnarsen. Prøvde å få ut av han hva han tenkte om Max Brady mot Ferrari BR med tanke på vingen og alt, da, sånn som han... Og han og hans far kjenner jo Max Brady best av alle i forhold til starthurtigheten der, så vanskelig å få noe godt svar ut av det, men jeg tror på at Ferrari BR går til tet og vinner. Bra, takk for det. Så resultatet også kommet fra V75-7 på Ørebro. Det var 4 Electrical Storm som vant. Utbetalingen for 7 rette 16.124 kroner, 93 kroner for 6 rette, og igjen jackpot på 5. Så da blir det jackpot igjen på lørdag. Og da skal vi også spille til Sverige. Da skal vi spille til Sverige. Hele mai skal vi gjøre det. Her ser vi det. 161 millioner omsatt i dag. Har det vært mye jackpotter? Ja, det har det. Ok, er du enig i det Hasse sier om den sjette avdelingen? Får Ferrari BR tett? Ja, Max Brady er fryktelig rask ut. Ja, det den vinklet av vingen av det. Altså, jeg vet ikke. Det vanskelig å si. De løser jo ikke akkurat som roboter hver gang de ser style. De går litt forskjellig fra start, men det er noe grimelig sikkert at midtfelt prøver seg. Så spørs det hva Gunnarsen vil, da, om han vil prøve å forsvare sporet. Du har Always on Time også, som er lynrask ut, som Ferrari BR skal rundt. Så det å bare ta teten på en måte, det tviler jeg vel litt på at Ferrari BR gjør, men jeg er absolutt ikke sikker. Det var jo... Har vært god nå to ganger på rappen fra RBR. Solvalla 8. i fjerde, og dette løpet 22. i fjerde. Hvor Chief Orlando jo meget god fra RBR, avslutter bra ut i banen. Så den er absolutt på gang igjen fra RBR, og det er godt å se. Så det blir spennende å se. Så er det Max Brady som var ute på Ferjestad 10. april, og han sitter jo i tredje innvendig dønn fast. Får ikke kjørt en meter der Tom Horpestad som kjørte ved den anledningen. Da. Så man sitter hermetisk lukket, og da er det jo alltid vanskelig å vite egentlig hvor mye som er igjen, men at det er noe igjen, det er jo for hesten holder på å fly over det nesten foran, så får absolutt ikke kjørt helt tatt. Tigretske BR. Det er ikke noe dårlig hest heller. Det er jo Darby vinner 2018-2019 som skal ut fra Stahl Gunnarsen her, så det blir spennende å se de to mot Ferrari BR. Jeg synes at Ferrari BR en riktig favoritt, og så kan jo diskuteres da, sånn i forhold til prosentvis på den mot de to andre. Ja, han har blitt stor nå Ferrari BR. Ja, men den har det altså. Så er det litt sånn i forhold til at hvis
Hvis Gavia Gunnarsen bare slipper teten til Ferrari B, så jo begge de hans sine litt sjanseløse. Så tror jeg for Ferrari B, tror jeg bare vinner for tett. Ja, det tror jeg også. Hvis Per-Oleg Midtfeldt får teten uten de store sverdslagene med nummer 5 Ferrari B, så er det vanskelig for å se at de skal ta den ned. Men nøkkelen, altså Gunnarsen setter jo på nøkkelen, Geir Vegard. Velger han og klarer han å holde den ute og vil prøve å sette foran med Max Brady, som har vært, vi vet, har vært veldig, det en bra tetløper. Så åpner det seg litt mer opp, og ikke minst da, for Gretzky Beer, som du nevner, ble en hest som ble fjerde i Oslo Grand Prix. Mm. Skal holde et stykke på Birien lørdagskveld i Norsk V75, og det. Så det, jeg gleder meg til å løpe her, og skulle det bli ordentlig ille, så kan det faktisk komme et par andre hester også, tror jeg. Jeg tenker kanskje først og fremst på nummer 11, Floris Baldwin, som av og til gjør noe helt spinnvillig løp, 3,6%. Det er heller ikke et under hvis det skjer. Som jeg ser det. Men det er noen som tror på større under enn det her. Det er Robin Bratseth. Han sier det at hans drag i dag, det er Kick-Off Classic som skal ut i det løpet her. Det blir sjokk. Banken hans er for øvrig Osen Expressa. Vi kan ta med Kjell også, som melder at dagens banker er Strong Pepper, og det beste draget i omgangen, det er Molykke, sier han. Mens Stig Myhre, han stoler på Per-Oleg Midtfjell og Ferrari Behr. Spiller banker på hesten som satte verdensrekord, draget hans. Hest som vi nevnte i pratet om i sted, Espen, go hold. Her ser vi Bråtnes Fax ute i banen. Vi så vel også Alma Prins i stad. Bråtnes Fax, den Heidi Moen tror minst på av sine to i det første løpet. Tror mer på Horgenlyne. Osen Express er for banken, nei, dagens overspill, melder Tore P. HM Lovely Commerce er draget. Osen Express er dagens overspill. Han slengte det like godt på det også. Og så er det Jackson Avery, som er Tore P. sin banker. Bra. Da går vi til Ørebro, og så tar vi det siste løpet derfra. Det var ruggigt imponerande och ett fint, roligt tillskott till både eliten i Sverige och framförallt till ett elitlopp som är lite annorlunda år. Det tyckte jag var jättekul. Mm, det var det bästa. Vad tycker du har varit det bästa med dagen, Leon? Jag har älskat hela tävlingsdagen här. Jättefina hästar som dyker upp. Ruggigt kul att se Värre Kronos tillbaka i vinnarcirkeln igen. Man vann ju på ett otroligt imponerande sätt. Ja, det gjorde han. Han skötte sig Very Kronos. Ja, det var kul och han gjorde ett riktigt bra lopp framförallt. Han fick gå utvändigt och mötte bra hästar. Och sen är det kul att han börjar sköta sig för att kan det bli lite kontinuitet nu i hans tävlande så finns det ju mycket kapacitet i den hästen. Har du sett något du gillar här inför lopp 12? Ja, det är ju, jag tycker det är en häst som ser riktigt... I värmningen så tycker jag det var nummer 13 Halsson, men nu provstartar han nummer 11 Joker Boko. Ser ut som en riktigt bra häst faktiskt. Katja Melko, Jorma Kontium. Det här var bara ett bra team förr. Ja, det är det fortfarande. Jorma Kontium är en av de bästa kuskarna som har funnits. Katja Melko är en ung, ny lovande tränare som kommer att höra talas om sig framöver. Och har ju faktiskt en häst redan inbjuden till Elitloppet. I Elian Webb. Och vi har fått en ny inbjudan också idag i Tanqua Endeo som kommer att vara med i Elitloppet. Mm. Det var riktigt kul. Det var visade Anders Malmroth återigen bollkänsla. Då ska vi ta oss an det 12:e loppet från Örebro och direkt efter det här så är det dags för V65 med jackpot ifrån Gävle. Snart bara 10 minuter kvar till V65-tävlingarna tar vid med jackpot ikväll. Klart. Ett. Två. Kör.
3 Rutger BL snabbast från start, galopp för 2 Bini Farin. 3 Rutger BL några längder till 1 Fangedor, galopp för 11 Joker Boko. Upp som tredje 4 Sobi Star. Väder på innen 7 Turbina CF. Dennes utsida, 9 Dorfmeister, som i sin tur följs av 8 The Special Man F. Med lucka till de övriga, upp till... Diskvalificerad ekipage nummer 2, Bini Farin, Jörgen Westholm. 3 Rutger BL har travat 500, gör det på tiden 16,7 i ryggen, följer 1 Fangjodor. Tredje, 4 Sobi Star, ytterligare en bit ner till invändig 7 Turbina CF. Först i andra spår, 9 Dorfmeister har bjudit ryggen till 8 The Special Man F, tredje ytter 13 Hudson. Femte inner 5 Flashstar, sexa på innen 6 Valnes Ina med i klungan 10 Up to Joy. Strax har ledande 3 Rutger BL travat en kilometer tiden 18,1. Han får här med dryga varvet till mål på utsidan 9 Dorfmeister. På innerspår 1 Fangjodor, 4 Sobi Star, i andra spår 8 The Special Man F, 13 Hudson, som i sin tur följs av 10 Up to Joy. Dagens tävlingar med mindre än 800 meter till mål, lopp 12 strax ut på långsidan. Med en längd till godo för ledande 3 Rutger BL. 9 Dorfmeister på utsidan. Här kommer attacken från 8 Special Man F med i ryggen 13 Hudson. 1500 meter kilometertiden 17,2. Halvvarvet till mål in i svängen. 3 Rutger BL. 9 Dorfmeister dryg längd bakom. Där i tredje 8 The Special Man F 13 Hudson. 3 Rutger BL, par längder till 8 The Special Man F, tredje 13 Hudson, de är här i utgången av svängen. Lucka för ledande 3 Rutger BL, 3 Rutger BL, upp som andra 13 Hudson, 100 igen till mål. 3 Rutger BL för Hudson, Stenströmer tränat avslutar Björn Goop tillsammans med 3 Rutger BL. Rutger BL nummer 3 med Björn Goop, det är tävlingsdagen i Örebros sista vinnare. Ulf Stenströmer tränar. Vad tyckte du? Det var enkelt. Goop till ledning, höll ett normalt tempo. Jormas nummer 11 galopperade bort sig och då var det den här Hudson att köra mot, men det blev inte ens hårt. Han vinner med norska huvudlaget och oryckta ryckhuva kvar, så att ja, det var en enkel seger. Han vinner bus enkelt. Det gjorde han. Fjerde valget, Rutger Gjell og Bjørn Goop, treffer klokkerent i Volta, leder hele veien, Espen, vi har sett det før. Ja da, han er god Goop, det er ikke noe tvil om, så det ble en enkel seier. Fjerde valg i spillet, ja, 10%. V4 Express-verdien opp i 1464, forslaget ditt står vel fortsatt? Har jeg rett til det? Ja, jeg hadde i hvert fall med den i første, ja. Jeg har banker nå, jeg sa. Sprett Odin. Kjør. Kjør. Skal vi ta finalen i V75-spillet? Thor Jackson Avery er... mest spilt, T. Strong Pepper, imponerte voldsomt sist. Ja, Jackson Avery imponerte jo også, var jo ute i et billigere lag enn den er nå, da, så var jo meget god i det sprintløpet på Jarlsberg når det åpnet den 19. april og vant på 12-1. Og så er det Strong Pepper, nummer 10, som var veldig god i viddingløpet. Det var også nummer 7 Pantani, de blir ener og toer i dette løpet, kommer jo via tredje sporet her på Pantani, mens Strong Pepper har jo egentlig levert to knallløp. Vært kanongod, så ja, det blir spennende å se da. Det er 2600 meter. Jackson Avery, vi husker jo Darby-kvalet i fjor, sto ikke inn da. Og så kan det jo selvfølgelig hende at hesten ikke var helt på topp for dagen den gangen, og at vi ja, i hvert fall jeg da, jeg mener jo at T. Strong Pepper kanskje skulle vært favoritt, i hvert fall så å si likt spilt på de to, og Pantani var jo også meget bra i løpet på Åby nå sist, og vant det løpet. Så synes jeg heller ikke at på et system, altså nummer 9 Gandhi B, synes jeg også har vært ganske bra, så jeg synes den også skal med på et system, men på
en flat lapp, så tror jeg det står med 2-7-10 at det på en måte kan være greit, for du kan ikke ha på for mange, for jeg har såpass god tro på de tre hestene der at bruker du mer da, så blir prosentene gærent på spillet. Så, men på et system så kommer jeg til å ha litt rann på nummer 9 Gandhi BR, kanskje også 6 strong case, muligens kanskje 4 løra PID også, som egentlig en ganske god. Jo, men det med, altså de og hip hop flere. Ja, men du må se på prosentene, 2%, det spiller ordentlig. Hvis du først treffer da på et system til å begynne med, så det greit å sitte igjen med noen i siste, og det blir jo ikke så mye spill. Hvis man kjører en flat lapp, da blir du lik spill på alle, og da vil jeg anbefale å bruke 3 hester, 2, 7, 10. Strong pepper reisen du setter først. Ja. Jeg synes det var et veldig godt råd. 3 hester på en flatbong, så tror jeg det du er gjennom på det, og jeg tror også det er nødvendig for å føle seg trygg. Hvis man kommer seg gjennom de 6 første og skal sette seg ned og se det 7. løpet, så hadde jeg følt meg veldig, at jeg hadde levd farlig uten de 3. Pantani synes jeg var veldig god sist i Sverige. Overrasket meg, for Frode Hamre har sagt tidligere at hesten er best når han er med foran i feltet, altså helst heta. Men da kom han fra et bakspor og rundet dem. Og den ser bare bedre og bedre ut. 4 år ute og teste derbydistansen i dag, det samme som Strong Pepper, de to hestene er nok både eiere og trenere interessert i å se på startsjekken i årets derby. Bra, det var VCTVM-spillet. Vi tar en liten oppsummering etter hvert, men nå tar vi svaret på quizen. Svaret på dagens quiz er Viking Fresell. I 2011 vant han prinsesse Märtha Louises pokalløp i overlegen stil på 1.14,5 i lag med sin faste makker Vidar Hop. Upavløpet nummer 2, Viking Fresell. Flere lengder fra 3 Express Pepper som forsøker å ta inn på nummer 2, Viking Fresell. Så kommer nummer 3 Express Pepper. 2 Viking Fresell, 3 Express Pepper ut i banen, Svide Gangil. Men det er nummer 2, Viking Fresell, som vinner sammen med Vidar Hop, Jan Christian Våler. Det var flere som klarte det, og en av dem var... En av dem var Anders Mikkelborg, men han var diskvalifisert, for han refererte løpet, og han får ikke krus. Det kan gå til at han har tatt med seg et hjem allerede. Først ute i dag, det var Eisten Berge. Han får kruset. Gratulerer, Eisten. Vel fortjent. Ja. Han har prøvd mange ganger før, men har det, ja, alltid vært for sent. Eller tatt feil? Eller har han stort sett rett? Stort sett rett. Ja. Berge treffer. Eisten Berge har vært med i mange år. Hadde noen derbyvinnere. Og nå får han, i tillegg til derbypokala, så får han da et lørdag V75-krus. Det tror jeg han setter veldig fint. Jeg er sikker på han rangerer veldig høyt. Vi går ut til hesteringen nå, og så tar vi noen intervjuer som Hasse har gjort.